Det siste året har Oslo kommune brukt store ressurser for å tilrettelegge for syklister i byen. Gjennom den nye tiltaksordningen Piggdekk for sykkelen vil de nå støtte syklistene for en trygg ferdsel på det kommende vinterføret. Vi har laget en spesiell tilskuddsordning i høst. Vi har lagt inn klimatilskudd til dem som vil kjøpe piggdekk for å vintersykkel. Det har vi gjort for at vi er i en svært spesiell situasjon. Vi oppfordrer folk til å ikke bruke kollektivtrafikken på grunn av korona. Samtidig så ser vi at mange har syklet mye mer enn før. Antall syklister i Oslo i september i år har slått rekord med en økning på 54% sammenlignet med fjoråret, ifølge statistikk fra Bymiljøetaten. Derfor så gir vi et klimatilskudd og betaler halvparten av det koster deg å dra på verksted for å få fikset sykkelen din, og det å kjøpe deg piggdekk for, sånn at du kan ferdes trygt i gatene i Oslo på vinterstid. Ordningen åpnet for søknader 19. oktober, og på ett døgn mottok klimaetaten over 2700 søknader. De utvidet inntil 5000 søkere, og øker derfor ikke antallet ytterligere i første omgang. Her er vi da klare for alle som skal ha piggdekk til vinteren. For det er ikke mangel på jobb for sykkelverkstedene, selv om det går mot kaldere tider. Ja, det er en del som skal sykle på vinteren for første gang. Det har jo blitt en del mer salg av sykler, og flere som vil ha elsykkel. Sandra har syklet til jobb hver dag, men i år er første gangen hun trosser vinterføre. Jeg har ikke prøvd det før, men er en del av grupper i Facebook som sier det er helt alright, bare kle seg riktig og ha på piggdekk, og da går det fint. Det har jo vært mye bare veier i Oslo om vinteren de senere årene, så det store deler av vinteren sykler jeg. Jeg har syklet i Oslo i 25 år og kommer til å fortsette med det. Og til alle nye vintersyklister der ute, her er tipsene. Pass på å ikke bremse for hardt for fort, heller bremse litt rolig så det ikke sklir. Ta det rolig svinger og ha lys på sykkelen.